Hallo! Hva skjer i dag, Robert? Jeg vil ikke være med. Hva skjer? I dag er det flyttedag! Vi skal flytte! La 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 la! Nå skal vi flytte. Vi skal bort og ta over leiligheten vår. Nå! Spennende, og du skal få være med! Hei! Nå har vi blitt leilighetseiere. Si noe da. Hei, nå har vi blitt leilighetseiere. Vi har alltid vært det. Nei, men nå har vi tatt over. Ja, ja, ok. Nå har vi blitt ny leilighetseiere. Ok, dere skal få lov til å se. Dette er sønnens soverom. Med skyvedør. Og så er dette der vi... Her skal vi ha spisebord. Så er det kjøkkenet. Og så blir det der hvor Robert står, blir sofaen. Og så blir TV-en. Der. Bra. Ok. Her er vi da ferdig med kjøkkenet. Og så kommer gangen. Kan vi lukke der. Og her er en fin stor gang, men vi skal filme den. Fin, stor gang. Den er jo stor, det er masse skap her, og kanskje en sånn benk her, og sånn skohyller her. Kanskje et skap bak deg der. Ja. Kan du strekke ut armene? Også stor plass. Ok, og så er det soverommet. Det er jo senga mest sannsynlig her. Mest sannsynlig i rommet? Nei, liksom på litt ned til den siden. Og så skal vi prøve å få noen skap eller kommoder her. Og så kan du se på walk-in-closetet. Ja, så det har blitt oppgradert til walk-in-closet. Ja, det er så stor plass! Strekker ut henne. Det er gangen. Altså, let it be light. Så her kan vi ha walk-in-closet eller flashbord. Vi må sikkert egentlig ha bord. Det var vel det. Som Mother Magic Hands har kommet og lagt han her til søvn. Det er veldig bra. Men du får jo alltid han til å sove. Det er helt sant. Så her begynner det å bli blått. Å, du ser alle skjoldene på kameraet. Veldig fint. Marie begynte å male lilla, grålilla. Lilla er litt å ta i. Grålilla vegg. Det er bra. Her har vi fått et kjøleskap. Ja. Pappa gjemmer seg bak den oppvaskmaskinen. Her er det blitt blått. Flyttelass. På barnevognen. For når man flytter bare parallellgata, da kan man flytte med barnevognlass. Stakkare Christian. Snapchat min er Valdebass. Legg meg til. Ok. Det er så sinnssykt å gjøre når man flytter. Og vi har fått så sykt mye hjelp, og det er bare ikke nok allikevel. Vi vil liksom bli ferdig på en helg. Hvem er det som blir ferdig på en helg, sier vi. Og nå blir tørketrommelen vår ikke sikker. Oppvaskmaskinen ble levert defekt. Tørketrommelen ble ødelagt under transport. Vi fikk bare halvparten av en seng, så nå har vi kranglet hele dag, og nå får vi seng. Så nå kan vi i hvert fall bo her i dag. Vi har fått veldig mye mannsterke folk på besøk. Mor, føler du at du er og hjelper din datter? Ja. Ja. Er du flink? Ja. Ja. Pappa, er du lei av å hjelpe din datter med å flytte? Ser det sånn ut da? Ja, det ser litt sånn ut. Nei da. Din søster, har du kommet for å hjelpe? Hei! Ja, Owen venter på å kaste pæra si opp i søppelet her, så må jeg jobbe rett. Dette har vært en skikkelig kollektiv ryddedag. Nå har vi hatt hjelp av mamma og pappa, og vi har hatt hjelp av venner og naboer, og alle har bidratt til å flytte og bære og biler og henger og maling og barnepass og alt. Yay for mine venner. Hva dukte du er, svenske? Her sitter folk bare og later seg. Litt forbannet. Sønnen min. Skal du dra damer med han nå? Får se. Kanskje det er mannfolk. Ok, Robert. Hva synes du om å sove i en seng? Nei, jeg har gjort det før da. Jeg har gjort det før da, på ferie. Når var det sist du var på ferie? I 2012. Ja, men jeg har ikke sovet i seng.
og med en svær madrass. Er du fornøyd? Ja, nå er det mye rot her da. Ja, det er veldig mye rot her, så han klarer ikke å få peace of mind. Men vi sover i vår egen seng for første gang på mange år. God natt.